Hjertelig. Velkommen til Radio Nordre. Media. Og tilbake til filmklubben. Der Madde er tilbake igjen med fem nye filmer som jeg må ta for å sjekke ut, og som dere som hører på bør ta og få sjekke ut. Filmer som teknisk sett er gamle, men det er nye fordi de ikke er på lista. That's true, that's true. Og hva er de gamle, men nye, men gamle, men nye, men gamle, men nye filmene? Hva er den første? Nummer 1. Starter. Oh, det er faktisk to fingre jeg holder opp nå. 1. Okay. Hotel Transylvania. Ja, det... Jeg mener på at jeg har sett litt av en av filmene... Jeg tror det er fire filmer. Det kan være fem, jeg vet ikke. Det er en av filmene jeg ikke har sett, men jeg har sett de andre. Så ja. Så jeg vet ikke egentlig om jeg har sett den eller ikke. Det er jeg faktisk usikker på. Jeg tror jeg har sett noe av det. Men... ja, it's confusing, you know. Så det er en sånn her at jeg bare bør ta og se på nytt på grunn av at jeg ga det ikke en skikkelig... sånn, ja. Hvis vi starter med å snakke om nummer 1 da, som er det jeg skrev her. Hotel. Nei, det handler om... ja, han har Dracula. Er et hotell som er lagde for, på grunn av sin kone. Og har et trygt sted for monstre. Og hans datter da bor jo der. Og han er veldig, veldig overskyttende mot henne. Det er forståelig, fordi han mistet jo sin kone. Hvem er overskyttende? Dracula. Ja, ok. Han er beskyttende overfor sin datter. Ja. Fordi hans kone var jo da... drept. Det er ikke så stor spørsmål med tanke på at du ser jo ikke henne under hele filmen, så det er jo uansett. Og det er mange filmer som bare har en død mor, eller en død far, eller død begge foreldre, uansett. Uff. Ja, det er veldig typisk med animasjonsfilmer, at nesten alltid en eller annen forelder som er død. Eller så er det begge. Disney. Spesielt Disney. Ja, spesielt Disney. De, bare sånn, de kan ikke håndtere at noen familier har begge foreldrene. Ja, det går ikke det. Men dette er jo en film som er tilgjengelig på Netflix. Til Transylvania, ja. Tror kanskje den første er der. Mhm. Og det er jo greit nå. Er det lenge siden jeg så den da? Ja, er det. Jeg mener på at jeg har sett noe av den liksom, men... ja. Det går fort i sur. Jeg vil nevne at datteren sin store drøm er å dra til verden og møte mennesker. Det er han veldig mot. Så det er basically hva filmen eventuelt handler om. Ja. Og så er det selvfølgelig et menneske som ender opp med å komme inn på hotellet etter hvert. Og så prøver han å gjemme det mennesket fra de andre monstrene, og så masse kaos. Alt i kaos. Elsker kaos. Kaos er fantastisk. Du elsker kaos? Jeg elsker kaos. Men ikke i livet. Da er det bare kjipt. Ja, det irriterer han. Nå er kaos i livet. Da funker man ikke bra. We need order. Altså, jeg liker egentlig listene du lager. Order. Ja. Order in court. Yes. Jeg får en Umbridge. Har du Umbridge impression? Ja, hun som dommer har blitt sa, I need order. Bang, bang, bang. Yes. Og det er største no shit Sherlock momentet. You know what? I actually hate children. Nei, virkelig gjorde du det? Jeg trodde du bare skadet alle de barna for mors skyld. Ja. Hotel Transylvania. Jeg har sett masse plakater av det rundt omkring da. Jeg liker listene du legger opp. Listene. For de er veldig ryddige. Inne på det Excel-dokumentet, tenker vi bare. Ja, jeg liker å ha det så ryddig liste, så jeg kan finne ting lett. Ja. Jeg trengte... har du funnet om filmene var der ikke, så tenkte jeg bare gå på bokstaven de startet på, og så jeg det.
Ja, og hvis du er på PC, så kan du trykke Ctrl F. Eller på Mac så er det vel Command F, så søker du inne på dokumentet. Du, jeg har fortsatt det dokumentet oppe her, på den ene siden her. Nice. Ja. Så kan du bare søke inne på dokumentet. Men jeg har ikke bare på mobilen, telefonen. Da. Ja, på telefonen så godt, så. Jeg kan bare gå til den bokstaven, da. Så. Ja, det er ikke så vanskelig, det. Men, ja. Film nummer to. Film nummer to er da Bird Box. Den her tror jeg har sett tre ganger. En gang alene. En gang med min søster, og en gang med venninnen min. Bird Box. Den er ganske bra. Bird Box, ja, den har jeg tatt lenge. Den vil jeg faktisk se en lang stund. Fordi at jeg hadde hørt så mye om den. Det handler da om en verden hvor det er noe folk ikke kan se. Men hvis de faktisk ser noe, så vil de ta det i seg selv, automatisk. De bare ser det, og plutselig bare går det og dreper seg selv. What? Ja, jeg vet ikke hvorfor, men sånn er det. Det er liksom som man ser til verden, er jo at det starter jo med at man ser en dame som driver banker hodet sitt inn i vinduet over og over og over igjen, til hun blør, liksom. Og til hvert er det jo en person som bare går rett ut i veien og blir påkjørt. Det vil jeg. Ja, koselig film. Ja, så det sa jeg at de kan egentlig ikke, de må gå rundt med bind for øynene hvis de er ute. Det sa jeg at det er jo ting, folk ute også, sånn gjerne. Enkelte folk har faktisk, tror jeg, sett disse monsterene, jeg er ikke sikker, men de har i hvert fall, de går ikke med bind på øynene. Og de prøver for alle andre, de folka som fortsatt overlever, som ikke har sett enda, prøver å få dem til å se på dem. Se om det er mest sannsynlig at de folka da vil drepe seg selv. Det er noen onde folk. Jeg hører nesten ikke så veldig mye om det, bortsett fra den de scenene hvor de er sammen med en av disse folka. Ja, dette viser det at det kun er en film som er tilgjengelig på Netflix, ikke andre steder. Jeg er sånn i hvert fall på Netflix. Ja, det var litt spesielt at han liksom kun er tilgjengelig på Netflix. Og hovedpersonen er da en dame. Det går jo om hverandre, at det starter jo med situasjonen, og så går det til fremtiden, så går den tilbake til tiden, så de ser det. Så er man litt i fremtiden igjen, og så litt tilbake. Så de må også være, de holder seg inne i bygninger, men så må de jo ha mat, så de må jo komme seg ut på en måte. Så de dekker til alle vinduene på en bil og kjører veldig forsiktig. Og de kjører jo over folk, døde mennesker som allerede er i veien. Det er noe som, så en av dem bare sier sånn der, det var sikkert en hump. Brøh. Altså ikke tenk på at vi kanskje kjører over mennesker. Brøh. Ja. Du, uansett hva dette monsteret er. Det hørtes ut som en spesiell film. Ja. Det er ganske spesiell. Ikke første filmen her som er kommet til å være sånn. Ja, film nummer tre. Film nummer tre er Senior Year, som jeg nylig så på Netflix. Det handler om en cheerleader, som da kommer en ulykke. Om ulykke mener at jeg er ganske sikker på at tre av de folka som hun gjør cheerleader med var kjølo på henne, og fikk henne til å falle med vilje. Det jeg tror de ikke planla, var faktum at hun kom til å være i koma i sånn 20 år. I hvert fall hun kom til å bli voksen innen den tiden hun våkna, og hun var, ja, senior year. Så hun tar jo den skolen på nytt igjen, fordi hun har lyst til å bli populær igjen og gjøre cheerleading og er den beste på skolen. Så hennes bestevenner da består jo av folk som da går senior year da, på den tiden. Og hun gjør veldig masse rart. Hun har veldig interessant klesmak. Hun har bestevennen hennes. Er faktisk rektor på skolen, så det er jo lett for henne å komme inn. Ja. Men hun tar ikke så veldig bra valg, for hun oppfører seg. Det er jo sånn som på den tiden, hun kler seg til den tiden hun gikk der, vet du. Og de ting har endret seg på de årene hun har vært i koma. Ja, det var jo ikke særlig smart. Nei. Ja. Ja, men kanskje nesten se traileren på den en gang til, herregud, den er så bra. Senior Years er jo en Netflix-film. Det er en ting som går litt igjen, at det er veldig lett tilgjengelige filmer du anbefaler, det er jo bra. Så. Tenkte ikke så veldig mye over det, bare tenkte over at det er filmen jeg har sett.
Ja. Må vi se. Det er jo bare det. Å, ryggen min. Men det står her at det er en comedy og drama. Ja. Absolutt. Virker drama, og det er ganske morsomt. Virker som en ganske grei film, da. Den er det. Du må se traileren. Den er ganske morsom. Mm. For hadde jeg ikke sett traileren, hadde jeg nok ikke sett den. Ja, ah, wow. Ja, det er ofte at det trailere tar og får solgt det. Det er liksom en lille teaser man får av ting. Så det er liksom, ja. Det er sånn at jeg begynte å se på den der... The Good Place. Siden da så fikk jeg sett en scene fra første episoden som var veldig så beskrivende, og man så liksom at ah, dette virket som en ganske grei serie å se. Og så begynte jeg å se på det, og så ble jeg hekta. Men film nummer 4. Ja, film nummer 4 da er lignende Bird Box, men det er A Quiet Place. Det er sånn, de kan se, men de kan til sett ikke snakke. De monsterne de skal rømme fra, kan da høre basically alt. Og de er veldig lignende å morde, disse monsterne. Ja. Så det er familie på 5. Vi har en far, en mor og 3 barn. Ja. Og de må da ut og prøve å leve beste de kan. Og prøve å finne trygge steder å bo. Fordi de kan tenke ikke gjøre så mye uten å lage lyd. Så blant annet har de også sånn at de har tar av seg sko i kjøp for mye sand et eller annet, på en eller annen måte, og lager liksom stier av sand. De ikke lager like mye lyd. For de stedene de går på er jo skoger og sånn, og det er mye blader rundt der. Ja, jeg ser jo at det er John Krasinski er med. Og ja. Han er jo med i The Office, blant annet. Ja. Denne filmen her minner meg også litt om en annen. Med en annen film som har samme sånn premise. Jeg vet ikke hvem som kom først, men jeg tror det var A Silent Place eller noe sånt, som var den andre. For jeg tror A Quiet Place har 2 filmer. Så tror jeg også det er noe som heter The Silence. Ja. Ja, The Silence. Den også sett. I begge filmene er det faktisk en datteren som er død. Så hele familien kan uansett snakke tegnespråk, så det å snakke var ikke så stort problem for dem. Mm. A Quiet Place, den hørtes ikke veldig koselig ut, men, ja. Ja, den er ikke. Det er ikke det. Det er veldig trist å slutte. Nummer 1, siste filmen, eller den siste, slutten på den første filmen, jeg var ikke så veldig glad på hva som skjedde der. Det var ganske trist. Mm. Det er faktisk, det var ikke slutten, det var midt i mann. En god karakter som jeg likte, som ikke er tragisk enn det, dessverre. Big Rip. Altid de beste karakterene på svinnet. Jeg kan en som Danganronpa, med tanke på at mesteparten av karakterene der dør. Ja. Det er egentlig ganske given. Yes, jeg har hørt litt. Så hvis man ser Danganronpa. Ikke bli attached en eneste karakter, for det kan en du dør. Ja. Uff. Ikke greit. Det var bare en av de dødsfallene som jeg faktisk gråta. Og det var jo 3. Mm. Eller V3. Og ikke det at jeg var glad for han, jeg likte. Den femte filmen? Den femte filmen er en jeg bare tilfeldigvis kom på hadde sett med moren min. Population 436. Det er da en film jeg også så på Netflix. Som handler om en dude som da teller folketallet i byer og sånn. Og ja, en folketale blir sendt til Rockwell Falls for å finne ut hvorfor innbyggertallet ikke har endret seg på over et århundre. Han angrer snart på at han tok jobben. Oh, wow. Så basically, i dette stedet, Rockwell Falls, så er det basically en kult. Hvor at hvis det blir mer enn 436 folk, så er det en som dør. Oh, wow. Hvis det skjer noe tragisk, så de kan ikke ha flere folk, eller noe sånt, for de er liksom cursed eller noe. Du er veldig glad i horror,
er sånn litt creepy greier. Ja, jeg synes det er noe interessant å se på. Pluss at jeg ser med moren min også, som... Det er mye krimdokumentarer også, med moren min. Ah, ja. Så vi ser mye av disse filmene sammen. Mm. Spesielle kult. Sånn der, ja, nå må få meg inn. Drep. Jeg merker de to siste gangene vi snakket om det i podcasten her, har det alltid vært sånn fire live-action-filmer, og så har det vært én animasjonsfilm. Mm. Den eneste animasjonsfilmen jeg snakket om her er Hotel Transylvania. Ja. Og så alle andre, alle de andre har enten vært sånn comedy eller horror. Ja. Den ene er comedy, og så Bird Box, Quiet Place og Population 3436 er kind of like creepy. Fire av fem filmer i dag var på Netflix. Thriller. Ja. Og det var Thriller. Hotel Transylvania. Bird Box, Senior Year, og Population 436. Jeg tror kanskje Quiet Place også var det. Jeg tror det er der jeg så den, men... Jeg tror den er blitt tatt vekk fra Netflix nå. What the hell? Why? Ja. Jeg tror jeg så nummer to der her, ikke for en eller annen gang. Ja, det er jo også sånn der... du vet... sånn ting, vet du. Sånn ting. Du vet sånn ting. Sånn, Quiet Place 2 tror jeg faktisk jeg så der. Men Quiet Place 2 kom ut i 2021. Ja. Eller Netflix var det... Netflix har ikke noe logikk i hva de har ute. Det er liksom den fjerde filmen i en serie, for eksempel, men ikke noe annet av det. Og bare sånn, hvorfor det? Jeg så det med Harry Potter, at de hadde en eller annen stund, og så plutselig var en av borte, og så hadde de siste filmen. Det er ikke mening. Nei, det samme med Lord of Rings. De hadde, en gang de hadde en her. Så hadde ikke de to og treeren, og så tok de vekk en her, så var det to og treeren der. Jep, da er det like rett om jeg som bare, hvis det er noen filmer man er veldig glad i, så, så kjøper de filmene. Så forsvinner de ja. I hvert fall ikke. Men ja, det var jo da fem filmer til på den der flotte lista. Takk for at du kom med disse her, selv om det går en del i horror. You're welcome. Hvis du liker thrillere, så håper jeg at du elsker disse filmene. Og takk for at du hørte på, enten du hørte på live på Twitch, eller opptak på Spotify, iTunes, YouTube, hvor enn du liker å høre på podcast. Ta sjekk ut linkene i beskrivelsen, spesielt discord.nordomedia.no, for det er den discord-serveren som jeg sitter på akkurat nå, og som jeg ofte tar og jevnlig samles for å prate. Yes. Og introen av Trond er laget av Katrine og Hjertelig. Farvel fra Radio Nordre. Media.